vil vite, så er det alltid noe nytt og spennende. Her får barn og unge en unik mulighet å utforske verden. Helt i tråd med Vil vites samfunnsoppdrag. Realfag, naturvitenskap og teknologi har aldri før vært så moro. Og da kan vi programmere sånn som vi vil og bygge sånn som vi vil. I år kommer 35 000 skoleelever til Vil vite. Med utgangspunkt i læreplanen får elevene praktisk innsikt i en helt ny verden. Her skal det stå en bro om kun kort tid. I dette programmet må elevene samarbeide og lære om teknologi og design. Vi håper våre ulike skoleprogram inspirerer morgendagens ingeniører og fagarbeidere. Og dette er det som er viktig at dere følger med på. På Vil lage lærer elevene å lodde. Her lager de løgndetektorer. I Antilantis får elevene innblikk i vår tids klima- og energiutfordringer. Disse elevene utforsker geoengineering. Dette er teknologier som kan settes i gang for å motvirke klimaendringer. Vi må låse opp dekk og dype. Elevene må selv finne rett kombinasjon av løsninger. Kraft og spenning er vårt mest etterspurte læringstilbud. Sentralt i programmet er å produsere strøm fra vannkraft. Hvordan tror du at denne ser ut inni? Interessen for å bygge ser det ut som om vi er født med. Her lærer barnehagebarn alt om snurrebasser og tannhjul. I helger og ferier strømmer familier og turister til Vil vite. Ja, denne må jo være nederst, naturligvis. Gjerne tre generasjoner sammen. Aktivitetene spenner fra det spektakulære til fenomener du kan utforske. Er du klar? For aktiviteter i utstillingen til show som får realfagene til å rocke. Vil vite er også en god arena for møte mellom undervisningssteder, næringsliv og ungdom som skal gjøre sitt skolevalg. Jeg har fått et veldig klart bilde av hvordan jeg vil gå videre. Vil vite ønsker å dyrke barns potensiale og inspirere dem til å velge realfag, naturvitenskap og teknologi. Til glede og nytte for hele samfunnet. Hva slags målenheter? Vil vite, en investering i fremtiden.